skal vi ta en liten kikk på Scratch. Jeg har nå gått inn på hjemmesida Scratch mitt edu, lag med en bruker og logge meg på. Da skal vi gå inn på programmering. Da får vi opp hovedskjermen til Scratch. Oppe her til venstre så er da selve programmet vårt, hvordan det vil se ut. Nede til venstre her så er det hvilke figurer som er med, og hvilke bakgrunner som vi har med å bruke. Mens i det store vinduet til høyre er det da all programmeringen skjer. Her har vi mulighet til å dra inn forskjellige blokker som gjør forskjellige ting med figurene våre. De blokka er sortert etter bevegelse, som da er alt som får dem til å røre på seg. Et utseende, hvordan skal skje. Her står det bytt drakt, og da er ikke det klesdrakt, men det er utseende. Så vi kan ha, vi sier for eksempel den katten her, har en drakt som er gå og kute. Det er den to forskjellige drakter. Så vi har mulighet til å sette inn litt lyd for eksempel. Vi kan styre hendelser, når skal ting skje. Styring, at den skal vente, at den skal gjenta ting flere ganger, og hva som skjer hvis den er borte i ting. På sansing så kjenner den etter om vi berører bestemte farger, eller vi krasjer med andre figurer, og så videre. Det første vi skal gjøre nå, det er å så fjerne den katten her. Høyreklikker på den, og velge slett. Så vil jeg legge til en ny figur. Da kan jeg vente om jeg vil bruke en figur som allerede finnes her. Tegne en egen figur. Laste opp et bilde. Eller bruke kamera. Nå skal jeg velge en figur som finnes i biblioteket her. Her finnes det ganske mange forskjellige figurer. Nå vil jeg bruke et dyr. Jeg vil bruke et dyr som jeg sier for overetter, og da er det veldig greit å bruke den billa. Beetle. Trykker OK. Der har jeg fått på plass en bilde. Så har jeg lyst til å få den her til å flytte på seg. Så jeg går på hendelser. Så har jeg en klasse som heter når mellomrom trykkes. Hvis jeg drar ut den, så ser jeg at i stedet for mellomrom, så vil jeg se at når pil høyre trykkes. Jaha. Jo, da vil jeg først så vil jeg sette at den her da skal peke mot høyre. Aha, peke retning, og så ser vi at 90 grader, det er høyre. Ja. Og så vil jeg at den skal gå 10 steg fremover. Så. Da kan jeg teste, hvis jeg nå trykker på høyre piltast, så ser vi at da kuter figuren min mot høyre. Ja, det var jo fint. Men bare kut mot høyre var litt kjedelig. Da vil jeg gjøre det samme mot venstre. Da kan jeg gå på den øverste klossen her, høyreklikke på den. Så kan jeg ta lag en kopi. Der. Da kan jeg velge, i stedet for pil høyre, så kan jeg velge pil venstre. Da skal den ikke peke i retning 90, da skal den peke i minus 90. Så, da vil figuren min altså kunne gå til venstre. Så vil jeg altså ha opp og ned, så jeg høyreklikker, lager en kopi, setter inn den, og ser at når pil opptrykkes, da skal den peke i retning 0, som er oppover, og så lager jeg en ny kopi, og ser at når pil nedtrykkes, så skal den peke i retning 180, som er ned. Da kan jeg prøve å gå bort til figuren min, så om jeg klarer å gå litt oppover, og litt til venstre, og nedover, og til høyre. Da klarer figuren min å gå overalt. Nå synes jeg kanskje at figuren min var litt stor. Da kan jeg gå opp her, så har jeg et krympeverktøy. Trykker på den, så kan jeg gå ned, så kan jeg trykke litt på figuren min til å bli litt mindre. Så. Da har jeg en mer passelig stor bilde, som kan kute litt omkring. Men
Nå har jeg testet med at den skal gå 10 steg hver gang jeg trykker på en piltast. Kanskje jeg har lyst til å forandre det. Prøve ut med 5. Men slik det er nå, så må jeg forandre på 5 her, og jeg må forandre til 5 der, og der, og der. Det synes jeg er litt tungvint. Da skal jeg gå på data, og så vil jeg lage meg en variabel. En variabel er altså en verdi som kan forandre seg underveis. Så jeg lager en variabel nå for den her, så kaller jeg den fart. Og den vil jeg skal gjelde bare for den ene figuren her. Det er bare farta til bildet jeg vil forandre på. Ta OK. Den haken ved siden av fart her nå, det betyr at fart synes oppå her. Det har jeg ikke noe lyst til at den skal gjøre. Så da fjerner jeg haken der, så ble den altså borte på spillet. Men da ser jeg at hvis det er for å gå 10 steg, så skal den gå fartsteg. Og hvis jeg da forandrer på alle her, så er det nok at jeg har sett fart en sted, så vil den da gjelde for alle retninger. Men da må jeg ha det på en hendelse. Jeg må se at når det grønne flagget klikkes for start, da skal jeg ta data, så skal jeg sette fart til for eksempel 10. Så når jeg trykker på det grønne flagget over her, da setter den farta til å være 10, og så sier han Q2 bortover. Kan jeg forandre her da? Skal jeg prøve å sette farta til 2 i stedet, så vi kan se litt tydelig forskjell. Så jeg nå trykker på grønne flagget, da har farta blitt 2. Så da sier da Q2 bilen min mye saktere. Så jeg tror kanskje jeg setter den opp til 10, og let den få stå der litt. Da har vi gjort så han klarer å gå litt omkring den lille bilen vår. Men foreløpig har den jo bare en hvit bakgrunn å gå på. Så jeg har lyst til å gjøre litt med den bakgrunnen her. Og jeg vil ta så tegne litt på den. Da trykker jeg på bakgrunn. Så kan jeg gå på bakgrunnen her. Så har jeg da en hvit bakgrunn å tegne på. Nå er det veldig viktig at alle vegger jeg setter inn har samme farge. Så jeg går ned og velger en farge, for eksempel en lilla farge her. Så vil jeg først starte med en ramme rundt. Så trykker jeg på en firkant. Så går jeg opp i hjørnet her. Drar den helt ut, slik at jeg får en fin ramme rundt. Så jeg har lyst til å tegne litt vegger inni der. Da kan jeg velge å bruke en pensel, men det er mye lettere hvis jeg bruker en linje. Og hvis jeg vil sørge for at den linjen er helt vannrett eller loddrett, så kan jeg begynne å tegne den, holde inne skift, da sier jeg at da blir den helt vannrett, uansett hva jeg gjør. Så sier jeg tegner et par linjer her, kanskje noe der, og ja, bort der. Så da har jeg fått lagd en liten labyrint, så jeg sier bakgrunnen er her. Da ble det mye bedre. Jeg går tilbake til bildet med en gang til. Det her, starte, og så kan bildet mi kute omkring inni labyrinten. Men foreløpig så kan kute rett over veggen. Det var litt dumt. Så det vi skal se på neste gang er hvordan vi kan få bildet til å stoppe i veggen, sånn at det ikke bare kuter tvers gjennom hele labyrinten.